Hallo alle sammen, velkommen til... Åh, ble det den mappa her? Åh, jeg er så dårlig på... Hæ? Nei, hvor er det her? Ja, det er det nye! Ok, hei! Velkommen til Survival Games! Tenkte vi skulle teste litt av det. Det ble hyggelig respons når vi koste oss litt på Block Party forrige uke. Så hvorfor ikke prøve litt grann Survival Games, tenkte jeg. Og nå streamer faktisk Quality Muffin, så det er veldig koselig, og TM Speaks er her. Og min kjære samboer Tiff er her og skal teame, så det blir veldig, veldig bra. Jeg tror dette blir veldig hyggelig. Jeg gleder meg til en fantastisk runde med Eske. Jeg er jo så pro at dette kan jo bare egentlig bare gå bra. Tenker jeg da. Men det er jo bare min mening. Heia, Norge. Stakkars eventuelle ikke-nordmenn som befinner seg i den chatten her, ass. Da skjønner du ikke mye. Ok, ok, da løper vi. Det er egentlig min taktikk, merker jeg på Survival Games, er bare å løpe beint i motsatt retning av, Stone Sword, det er ganske deilig. Løpe bare motsatt retning av absolutt alle. Og så skal vi se, ja, jeg tror her ser ut som en god idé. Ned her, oi, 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 ok. Og så løper vi over, kanskje? Er det noen som følger etter oss? Nei. Det som er veldig fint med å spille med folk som, som ser på kanalen, er at de er så hyggelige. Det er ingen som dreper oss. Men de vet ikke hvem Tiff er da, så kanskje de dreper henne. Det hadde vært veldig kjipt. Oi, hvem har vi her? Her kommer det noen. Oi, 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 oi. Ja, jeg tenker det er... jeg tenker det er lurt å svømme opp her, ja. Det er godt inch. Ok. Veldig hyggelig at dere likte Diversity-videoen, forresten. Det synes jeg er veldig koselig. Det er jo sånn at det lønner seg å variere litt iblant, og liksom, ja, hva skal man si? Gjøre litt forskjellige ting, og det ble jo veldig god respons når vi i sin tid spilte dette... Dette mappet. Oi. Nei, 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 nei! Nei! Kom igjen! Ah, quality! Din bitch! Hvordan kunne du? Ok, ja, da må vi drepe noen andre da for å få ut litt sinne. Ah, quality, du hørte ikke på meg! Var han team? Det var ikke så snilt. Det går bra, Quality, hvis du ser på denne videoen. Du får skikkelig dårlig samfunnstighet. Det går helt fint. Ok. Skal vi se. Kom igjen da, kompis. Stå litt stille. Noobass 96. Skal du få litt juling. Kom igjen da. Nei, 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 nei. Åh, jeg traff han. Det er jeg ganske fløyd med. Skal han be om ikke å bli drept? Nei. Sånn. Ok. Ja, men det var litt kjipt da. Litt dum start. Tiff døde. Ja, ja. Det var ikke så bra. Ups. Kanskje jeg burde sagt ifra til Quality Muffin at vi var team. Jeg tror jeg gjorde det, men det var veldig mye chat da. Veldig mye hyggelige folk i chatten. God stemning. Men nå føler jeg at det må bli litt action her. Skal vi se. Fordi jeg har... Nå føler jeg meg litt sånn teamløs. Litt sånn... altså, jeg er jo på team med Quality Muffin enda, men jeg vet ikke hvor han er. Så da er vi litt sånn lone wolf. Og TM Speaks vil være på lag. Det er jo hyggelig. Skal vi se. Ok. Det er vel dekkende. Hvem har vi her? Skal vi se. Don't hate me forever, ha. Kom igjen da. Kom igjen da, kompis. Åh, jeg hoppet bak han. Det var sick shit. Nei, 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 nei. Kom igjen
da, kompis. Bare stå stille litt til, så, går, så er dette over. Det går bra, det her, altså. Det ordner seg. Åh, jeg er så dårlig. Åh, kom igjen. Det skulle ikke vært lov, ass. Sykeste chasinga. Ok. Hæ, tok jeg han? Døde. Det var moro. Det var veldig gøy. Ok. Og nå kommer det noen opp her. Og det tenker jeg... går bra. Jeg tenker vi bare gjør sånn. Ups! Dette ender ikke godt. Det kjenner jeg på magefølelsen allerede. ja. Det gikk ikke så veldig bra, egentlig. Men... står det iPhone eller iFan? Det er jo ikke godt å si. Men veldig hyggelig, i hvert fall. Ok. Hva tenker du, Tiff? Skal vi ta en annen server? Det tror jeg er lurt. Ja, sier hun. Men når vi noen tar bildet. Ok, ja, men det er hyggelig. Oi, han har ikke øyne. Eller hun. Det kan jo hende at det er en hund. Jeez! jeg digger at dette er liksom bildeposen. Det er god stedig. Ok. Men kult. Det er litt kjipt å bandene gutta krytt her. Men the show must go on. Så da hopper vi inn i en annen. Ok, da er vi tilbake. Vi har funnet mange tyskere. Det er veldig morsomt. Deutsch, sier de. Was ist los, sier jeg. Og det er god stemning. Jeg koser meg med det. Hei, Tiff. Hyggelig. God dag. Kanskje det går bedre. Hugen, YouTube-channel. Det er jo... Bye-bye, Hugen. Skal vi se... Det er channelen. Det er her dere befinner dere. Veldig hyggelig. Forresten. Å ha dere her, det må jeg bare si sånn helt med en gang. Jeg pleier å si det veldig ofte, men... men det er jo ikke helt uten grunn, da. Kan jeg si. Det kan jeg fortelle dere. Ok, bye-bye, Hugen. Ja, det er jo meg. Eller halvveis, i hvert fall. Kult! Da starter vi. Og jeg og... Hugen, Prebs og Dennis has 95k subs. Four. Ok, takk for informasjonen. Kjernekarer de, altså. Det er det ingen tvil om. Men jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med den informasjonen. Det er liksom litt der jeg sliter. Hvor ble det, Tiff? Der er Tiff. Hallo. Flott. Ok, her har vi et sverd. Starter pent. Skal vi se. Dette går bra, tenker jeg. Dette, her har jeg en god feeling. Ok. Oi, her var det en kiste. Det er jo ganske spennende. Der var det ingenting. Ok, fint. Jeg har laget gullsverd. Det er ikke så veldig fantastisk. Men dette er noe jeg liker på noen av... Altså, det er dette her, og så er det der Sahara-mappet. Som er så himla åpne. Og det er... Da har jeg litt mer sjans, da. For å si det veldig mildt. Og her kommer det noen. Det er helt greit. Nå kommer det litt sånn surprise... What? Hæ? Nei, døde du, Tiff? Ok. Han drepte Tiff. Og så står han der og terger meg. Det er ikke greit, ass. Det er ikke greit. Det kan jeg fortelle deg med en eneste gang. Det er pøkeren meg ikke greit. Ok. Han har dynamittplaner, dynamittambisjoner, ser vi, med en gang. Så det er noe vi må være litt var på, tenker jeg. La med den der. Det var jo ikke så himla lurt. Du,
Den dreper ikke samvaren min, altså. Det er langt utenfor. Det kan jeg fortelle deg med en gang. Hæ? No. Jeg stoler ikke på de der, ass. Det er sikkert og visst. Det har aldri tjent meg godt. Oi! Det var jo dumt, da. Hæ? Får jeg ikke fall damage? Ok. Oi, her er det folksomt. Ok. Men hva gjør vi nå? Da har vi på en måte fått gjort det vi skulle, da. Han drepte Tiff, vi drepte han, og vi har tatt en annen også. Dette går jo egentlig veldig bra. Vil dere se på records mine? Nå begynner det å nærme seg, da. Fått mange anklagelser om at jeg scrambler records mine. Fordi jeg kan umulig være så dårlig. Men det er jeg, folkens. Det er meg. Det er ekte meg som befinner seg på denne kanalen. Og jeg er ikke spesielt flink på Hive. Jeg har faktisk aldri spilt Hive Survival Games, eller noe som helst, før jeg begynte med YouTube. Så det er litt der hvor naturtalentet ligger, tenker jeg. Ok. Her var det jo tomt. Er det noen folk her nede, kanskje? Nei, det var det ikke. Men her ute er det folk. Og det tenker jeg vi kan ta et oppgjør med. Hvis jeg kommer over her. Det gjorde jeg. Du ser jeg biste litt iblant. Ja da! Kill steal, like a boss. Og så tenner den på meg. Nei. Men det er ganske bra, synes jeg. Veldig fornøyd med innsatsen. Skal vi prøve et siste game? Det tror jeg er bra. Men skal vi se om Quality Muffin har lyst til å bli med på en til? Skal vi se. Ok, da er vi tilbake i det som kanskje blir siste game. Nå er jeg forklart for Quality Muffin. Ja, dette var jo kjæresten min. Så han har litt dårlig samvittighet. Jeg overbruker han også veldig dårlig samvittighet. Det går jo fint. It's just fun and games. All over gaming HD elsker meg tydeligvis. Jeg vet, jeg elsker deg også. Sie haben Team von mir wollen. Ich liebe dich. Guten Tag. Jeg digger at det er så mange tyskere her. Det synes jeg er kjempekoselig. Tyske mennesker er bare hyggelig. Ok, skal vi se. Det kan jeg fortelle deg at jeg aldri møtte en tysker jeg ikke likte. Ikke det rart? Jeg har ikke møtt så veldig mange tyskere da. Det må jo også nevnes. Men jeg har møtt veldig mange hyggelige tyskere. Ok, skal vi se her nå. Vi ser om vi får noe beast loots. Her regner jeg med at det finnes liksom litt sånn loot runs, så jeg har sett på pro-gutta spillere, vet du, og det er... Oi! Nei! Nei! Det! What? Det er det verste jeg har sett. Wow! Der ble jeg jo fullstendig bista. Dette kan jo ikke gå bra. Skikkelig creepy outfit, altså. Løp, Tiff! Nei! Wow, han er sykt creepy! Sinnssykt creepy outfit! Wow! Var det det som var han tyskeren, og jeg sa han elsket? Nei! Det var en som sa han elsket deg! What? Så slem du er! Åh! Fette rakkeren! Din rakker! Det var ikke noe snilt. Ok, men da tenker jeg at det holder for i dag, jeg. Utrolig hyggelig at dere stakk innom, folkens, og det var jo veldig hyggelig at dere likte altså Diversity også, det fikk vi mange kommentarer på, vi digger det, og det kommer faktisk en ny Diversity-video i morgen.
Så jeg håper dere gleder dere som bare det. Jeg gleder meg i hvert fall til å se hvordan responsen blir. Alt går jo ikke helt som planlagt her på Bye Bye Hugen-kanalen. I hvert fall ikke på den videoen. Oi, der sitter jeg fast nedi her. Ok, fint. Men da blir det bare sånn, tenker jeg. Hei, Tiff. veldig fint, jeg sitter fast. Ok, bra. Hyggelig at dere snakket om. Husk å like og kommentere og abonner på kanalen og alt det good stuff-greiene. Og så prates vi bare. Yes, ha det bra.